Å få kreft I svangerskapet var en veldig merkelig følelse. Det var utrolig rart å tenke på at noe så fint som en baby kunne vokse I kroppen samtidig som noe så livstruende som kreft. I 2016 så var livet veldig bra. Jeg og mannen min hadde begge to fylt 31, og vi hadde en sønn som var 3 år gammel. Vi hadde flyttet til et sted vi likte oss veldig godt, og hadde lyst til å gi sønnen vår en liten bror eller søster. Men ettersom høsten gikk, så kjente jeg et område I brystet når jeg undersøkte meg selv. Med noen endringer, noen knudrete område. Som I og for seg normalt I svangerskapet. Og også I det første svangerskapet mitt, så hadde jeg vært hos 2 leger. Med noen endringer I brystet som de mente bare var normale kjertelforandringer. Og jeg valgte jo da å stole på det om at det var 2 leger som sa det. Likevel I andre svangerskapet så var liksom de endringene enda tydeligere. Og jeg hadde et behov for å fortelle den nye fastlegen min om det. Og han var jo for seg enig med hva de 2 andre legene hadde sagt. At du så ung, du får ikke brystkreft. Cirka en måned etterpå så fikk jeg en innkalling til mammografi. Fikk utført den sammen med ultralyd og biopsi. Og det heller ga egentlig ikke noe tydelig svar på om det kunne være noe farlig eller ikke. Men det ble likevel da bestemt å ta ut kulen. Og det ble gjort. Og da, en ukes tid etter det, så fikk jeg beskjed om at det her var forstadiet til kreft. Og da ble jeg litt overrasket at oi, har jeg forstadiet til kreft? Samtidig så ble jeg nesten litt sånn stolt at jeg hadde klart å finne kreften på et så tidlig stadium. Og ventet egentlig da bare på en ny operasjon for å få klar margin og så starte med stråling. Men jeg klarte å fortsette å glede meg over graviditeten. Og tenkte at det her bare var en liten sånn fartshumpel jeg måtte over. Jeg hadde faktisk ikke forstadier, jeg hadde ordentlig kreft. Og den så ut til å være ganske aggressiv, så jeg skulle opereres på nytt. Da ble jeg redd. Det var første gang jeg kjente på en sånn ekte redsel. Når jeg fikk beskjed om at jeg hadde aggressiv kreft I svangerskapet, så ble jeg først ganske sint. Fordi det hadde tatt så innmari lang tid å få diagnosen. Det var jo da 5 måneder etter at jeg hadde kjent kulen og gått til legen. Og I og med at jeg var gravid, så ble jeg ekstra redd for hva som skulle skje med babyen. Og det var jo ikke sånn at man skulle ta abort eller noe, for jeg var jo ganske langt på vei da. Og jeg strevde veldig med å finne informasjon, så jeg hadde veldig behov for å lese meg opp på alt mulig. Og skrev ned alle spørsmål. Heldigvis så fikk jeg gjentatte samtaler da med en fødselslege på sykehuset der jeg skulle føde. Der var jeg flere ganger, og det var veldig godt. Og I samme periode så fikk jeg også flere samtaler med en onkolog som jobber med kreft I svangerskap. Og det var på en måte da første gang jeg opplevde en slags lettelse da, og ikke bære ansvaret helt selv. For I alle de venteperiodene så følte jeg at alt ansvaret lå på meg da, for å gjøre det rette. Etter at jeg hadde operert og fjernet brystet, så gikk det 2 uker. Og da var jeg kommet til svangerskapsuke 34, og da ble det bestemt at jeg skulle føde med keisersnitt. Da fikk jeg ekstremt dårlig samvittighet for den lille gutten I magen, for at jeg måtte føde han
prematurt. Samtidig så var det jo viktig for meg for å få startet opp med behandling så fort som mulig. Og heldigvis så fødte jeg en frisk gutt I uke 34 som var akkurat 2000 gram. Og ja, veldig fin. Og vi klarte heldigvis å være veldig glade da, for å ha fått lillebror. Og det var veldig godt at han på en måte var kommet ut av magen. For da kunne jeg komme I gang med kreftbehandling. Å få cellegift og ha barn var jo veldig tøft. Og cellegiften jo ikke så spesifikk på kreften, den går på hele kroppen. Sånn at man blir jo mer og mer redusert, og det jo ikke sånn at man bare kan ta seg sammen hele tiden. Og veldig mange har spurt meg om hvordan I alle dager klarer man å følge opp barna når du går på cellegift. Men for meg så føltes det motsatt. Hvordan skulle man komme seg opp hver dag og være motivert til å utføre hverdagslige aktiviteter og komme seg ut hvis man ikke hadde barn? Og på et tidspunkt så var vi både I dyreparken og på hytteturer rett etter at jeg hadde fått cellegiftbehandling. Og det tror jeg ikke jeg hadde hatt motivasjon til hvis det ikke hadde vært for barna. Når man gravid og kommer til legen med en bekymring, så det ekstremt viktig at alle leger og helsepersonell gjør en individuell vurdering der og da. For ja, det jo helt normalt å ha endringer I bryster og andre steder I kroppen I et svangerskap, men man må på en måte gjøre en vurdering på om dette noe som skiller seg ut. Og ta seg tiden til å stille spørsmål og forsikre seg om at man har utelukket det som andre ting det kan være. Og så vet jeg jo selv at min kreft kunne vært oppdaget mye tidligere hvis legene hadde lyttet til meg. Det det ene. Og det neste jeg tenker på som et råd til helsevesenet å få til en kommunikasjon mellom de ulike helseforetakene. For når man skal føde et sted og ha ulike behandlinger andre steder, så det veldig mye for pasienten å forholde seg til. I dag så jeg kreftfri. Og det man jo etter brystkreft frem til det motsatte bevist. Brystkreft jo en diagnose som man ikke får et klart svar på om du faktisk frisk. Men for min del så ser det jo bra ut, heldigvis. Med en kreftdiagnose så lærer man jo at livet på en måte alle dagene som kommer og går. Så egentlig så har jeg ikke noen store ting jeg ser frem til. Det hverdagene. Jeg ser frem til å ha skolesekker og barnehagesekker og fotballsko slengende I gangen. Alle hverdagene. Jeg håper at det blir allmenn kjent at man kan få kreft I svangerskap, og jeg håper at man får god behandling, og at man også I Norge blir trygg på å gi cellegift I svangerskapet, og at ikke noen må ta abort fordi de har kreft I svangerskapet. Og jeg håper bare at det kommer mange nye behandlingsmuligheter. For brystkreft, og det vet jeg at det gjør også. Når man gravid, så skjer det jo ekstreme endringer med kroppen, og det skal det jo, det sånn det skal være. Men en veldig, veldig, veldig sjelden gang, kanskje bare en promille, så tror jeg at svangerskapet kan skjule kreft, absolutt. Og det lett, selvfølgelig, lett for legen å si at det du gravid, endringene du føler og det du kjenner og den dårlige formen du kanskje I, det fordi du gravid, det normalt. Men jeg tenker at det veldig viktig for pasienten da, å kjenne kroppen sin på forhånd av svangerskapet også, at man gjør cellundersøkelser og sier tydelig fra hvis man kjenner endringer som man bekymret for.